Allez, Jakob. Där har vi Jakob Pachel. Här kommer Jakob. Upp på Slovratiste. Bra. Heja, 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 heja. Heja, heja, heja. Kom igen, Jakob. Kom igen. Kämpebra. Heja, heja, heja. Super. Åh, vi hejar på dig. Heja, heja, heja. Bra, kommer upp i mål. Bra! Halla, gratulerer! Det gikk kjempebra! Du slo jo pappa jo! Ja. Var det målet ditt? Nei, jeg trodde jeg skulle gjøre det fra før. Gjorde du? Ja, jeg slo av for 2 år siden også. Hva synes du om løpet ditt da? Jeg skikkelig fornøyd. Jeg bare tappet det mot en i spurten, men tiden min ble skikkelig bra, synes jeg. Der Jesper! Kom igjen, Jesper! Kjempebra! Åh, det tungt altså. Fysøren! Han er der! Heia, Jonas! Kom igjen, Jonas! Kjempebra! Heia, Jonas! Kjempebra! Kom igjen! Ikke gi deg! Kom igjen! Heia, Jonas! Heia, Jonas! Åh! Det tungt opp der, altså. Der nivå! Det gikk jo kjempebra, da. Nei, det gikk hold. Ikke hold? Fy søren, dere gode! Er du sliten, Jørgen? Ja. Fikk du hold? Ja. Fikk du hold? Ja, litt grann, men det gikk også ganske fort. Var det gøy? Ja, veldig. Var det sånn at du måtte ligge på bakken når du kom inn, eller? Ja. Du måtte det? Hva, hvordan var det, Frank? Nei, jeg var alltid sliten, jeg. Slo du sønnen din? Jeg slo han så vidt, men ikke han andre. Nummer 2 i familien, da. Det er bra. Det er også bra. Ja. Men det blir farlig etter hvert. Det er bare et år til. Neste år, Jørgen, da skal du slå pappa din. Ja. Ja, kjempebra jobba. Jørgen, var det tungt? Lars, du var blant yngste, du måtte løpe i trimklassen, men det gikk veldig fort. Ja. Hva ble tiden? 22-26. Oi, 22-26? Ja. Hadde du slått pappa og mamma? Nei, kanskje ikke pappa. Løp pappa? Nei, jeg sprang ikke i år. Nei. Men jeg har løpt litt under 22, så jeg har enda familierekorden. Enda et par år igjen. Nei, men var det hardt, eller? Ja. Hvor lang tid gikk det før du var stiv i beina? 5 minutter.